kan liksom se at hun er en ung hund, og brøstet er så smalt at vi ser henne nesten ikke sitte på plass. Rett på veien å kysse hverandre og sånn. Ah, den var fin! Så høy og mørk. Nå skiftet farve. Man begynner rett på armen, da. Så da er alle enige om at hunden her kommer til å bite, eller? Jeg ser sånn ut. Men... Er det egentlig et stort trykk som får en hund til å bite? Han mener jeg er litt tøff i trinne nå. Er det egentlig et veldig stort trykk? Alle hunder skal vel i utgangspunktet kunne bite? Det skal vel kunne det. Ja. Jobben vår etter hvert er jo å fortelle hunden når han skal bite og når han ikke skal bite. Nå kjører jeg igjennom etter lunsjen da, etter neste etterpå, så blir du ned litt og er med å engasjere litt og sånne ting. Men som sagt, vi har nødt til å ha noe litt annet underlag her, altså. Blir det sånn at du står og hemmer deg litt? Det er ikke bra. Nå er hunden nysgjerrig, og står og lurer på. Nå ser jeg at hunden er helt rolig. Nå er den nysgjerrig. Så bruker han nesa litt for å prøve å få litt informasjon. Skal jeg skape litt større bevegelser, skal vi se om hunden. Nå går han fra nysgjerrighet, nå begynner han å jakte litt mer. Jeg ser han aktiviserer seg. Så står den for labba, så snart blir bjeffer. Skal vi tilby hunden? Skal vi se om han vil? Åh, så fint! Bra! Fin gutt! Åh, så bra! Vi må liksom holde masse liv i bittet for å stimulere at han skal gripe og holde fast. Åh, så fin gutt! Veldig bra! Du får det veldig tydelig at det fra hunden liksom... Det er ikke sikkert han er så veldig vant til å leke med fremmede mennesker. Da så du at han stod helt stille og var nysgjerrig på hva dette var. Og så så du at gjennom de bevegelsene jeg skapte i det byttet her, så stimulerte jeg hunden til å ha lyst til å fange det. Ja. Nå skal vi prøve å bygge litt mer på den der griperefleksen. Og ser at han har blitt kjappere i bevegelsene sine. Veldig bra. Masse. For det tar litt med at hun skal lære å komme hjem. Bare dra den med deg. Hvis han får seg i bytte, så er det hans problem. Ja. Så snur du deg, så kommer du opp til meg. Med hunden. Gå litt nærmere inn på hunden. Så mange liksom, hunden skal prøve å snu seg litt bedre av meg. Hvor ble det av deg? Bare mannen. Hvor ble det av deg? Ja. Det der jævla pølsene dine, var det bare skryt, eller? Okay. Det vi har sett litt på, bikkja her nå, det er at han lett lar seg frustrere, ergo så begynner han å bjeffe. Og dette er en av de tingene vi ofte trener inn ganske tidlig på hunder, det er å lære hunden forskjell på aktivitet og passivitet. Så jeg kaster ut denne her og har denne gode bevegelse, så har han lyst til å fange den. Så legger han i ro. Da en gang han bjeffer nå, så kommer det bevegelse.
Han lærer seg at når den ligger i ro, så skal han bjeffe. Når det bevegelse, så skal han bite. Når bikkja har lært dette her, så skal det bli sånn at når jeg holder denne her. Veldig bra. Nå lærer han seg at det etter hvert når mennesker blir stille, ikke sant? Så skal han bjeffe. Og når jeg løper, så han skal bite den bitepulsa. Det tar han veldig fort. Ja. Ja, det går bra det. Vargarn varm. Vargarn varm, så. Ja. Hva var bra, og hva var dårlig? Kjærligheten hans var jo bra. Jeg synes han var rolig, og han kunne være rolig, og så kom han nøyaktig ut her. Ja? Det synes jeg var bra. Hva var sånn dårlig med han da? Ikke noe. Ikke? Ikke noe som helst. Nei, det er helt riktig. Det var ingenting gærent. Det var jævla bra. Det må ikke være så gærent, vet du. Det kan faktisk være jævla bra. Ja. Så det, i forhold til hundens alder og utvikling, så var dette jævla bra. Han hadde alt, altså han viste at han hadde alt det han skulle ha. Det som er jobben min, det er å få hund, altså påvirke hunden til å gjøre det han skal gjøre. Og det var det som var så greit å vise med den hunden her, at når bytte lå i ro, så ble hunden frustrert, og så bjeffet han, og så fikk en nytt liv. Og det er det hunden skal lære, aktivitet og passivitet. Altså det som er dødt, det skal jeg bjeffe i gang for å få liv i. Ja. Veldig bra.